Dawa på norsk. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. Hvordan be id-bønn hjemme? Mens Ramadan og id alltid er en gledelig tid i det muslimske samfunnet, har det vært en annen opplevelse for muslimer i år. Mens covid-19-restriksjoner i stor grad har blitt lettere over hele landet, er sosial distansering og andre forhåndsregler fortsatt på plass for å beskytte innbyggerne. Så det er sannsynlig at muslimer vil bli bedt om å utføre id-bønner hjemme også i år med godt forståelse. Så hvis du har tenkt på hvordan du kan starte feiringen av Eid al-Fitr i 2021, kan du begynne med å lære hvordan du kan tilbe id-bønnen hjemme. Eid al-Fitr har stor betydning for muslimer, ettersom det etter en måneds faste regnes som en spesiell belønning. Dermed er id-bønner også en ekstremt viktig del av feiringen. På grunn av den rådende situasjonen har det vært spørsmål i hodet til mange muslimer, for eksempel hvordan kan id-bønner tilbys hjemme, og hvordan kan man lede id-bønn hjemme. Flere bemerkelsesverdige islamske lærde, inkludert Saudi-Arabias stormufti, har kommet frem og presentert nyttige guider for å be id-bønn hjemme. Muslimer kan tilby id-bønner hjemme hver for seg eller som en gruppe med familien. Hvis du ber id-bønnen sammen med familien, må et voksen mannlig medlem lede bønnen som imam. Når du har dannet menigheten, kan du følge denne trinnsvis veiledningen for å utføre Eid al-Salah hjemme. Forberedelse for Salat al-Eid. I løpet av denne eksepsjonelle tiden anbefales det at du holder id-feiringen hjemme. Men du kan følge sunna av profeten Muhammad for å være med ham for å forberede deg på Salat al-Eid. Utfør ghusl, bad før bønn. Spis et oddetall dadler, kle på deg og bruk festklærne dine. Utveksle velbehag med familiemedlemmer og venner ved å si «Taqabbal Allahu minna wa minkum». Må Allah godta tilbedelsen fra oss og fra deg. Å tilbe id-bønn hjemme er nøyaktig det samme som bønnen til id i moskeen. Den eneste forskjellen er imidlertid at hjemme vil det ikke være noen id-preken khutbah. Riktig tid for å be id-salah hjemme starter 15 minutter etter soloppgang og varer til 10-15 minutter før dhuhr middag. Hvis du leder bønnen som en imam, må du resitere soraene fra Koranen høyt og rope takbirene, mens resten av menigheten bare må følge deg. Her er en trinnsvis veiledning om bønnprosedyren Eid al-Fitr hjemme. Id-bønn har 2 rakadeler med ekstra takbir. Du starter med en ikke-verbal niya. Det blir ikke sagt høyt. Så sier du den første takbiren, takbiratul irham, Allahu akbar, etterfølgt av 6 flere takbir i den første raka'en. Å resitere åpningsbønnen er valgfri. For hver takbir fra imamen må du løfte hendene og stille resitere Subhanallah, walhamdulillah, wa ala ilaha illallah, wa Allahu akbar. Dette vil bli fulgt med imamen som resiterer Surah al-Fatiha, og en annen surah høyt. Resten av gruppen skal stille lytte til imamen i denne fasen med armene foldet over kroppen. Ved kallet til Allahu Akbar vil du gå i en posisjon for bøying kjent som ruku. Neste ved ropen til Sami Allahu liman hamida vil du stå høyt igjen og si stille Rabbana lakal hamd. Deretter vil imamen si Allahu Akbar, som er en antydning å gå i sujud, prostrasjon. Etter 2 sujud vil din første raka' av id-bønn være fullført. Stå opp etter ropen Allahu Akbar. 5 takbir vil bli kalt under den andre raka'en, og du vil gjenta imamens kall og handling. Mellom takbirene må du si Subhanallah, walhamdulillah, wa ala ilaha illallah, wa Allahu Akbar. Litt til imamen som resiterer surah al-Fatiha og en ekstra surah. Følg deretter samme prosedyre for ruku og sujud, som du gjorde i den første raka'. Etter de 2 sujudene vil du sitte for tashahud. Når den er fullført, vil imamen rope Assalamu alaikum wa rahmatullah, og vri hodet mot høyre skulder og deretter til venstre også. Bare følg imamen, og id-bønnen din hjemme vil bli fullført. Når du ber bønn som individ, vil du være din egen imam. Til slutt noen spørsmål og svar. Kan jeg be id-bønnen hjemme individuelt? Ja, id-bønner kan tilbys hjemme selv om du er alene. Kan jeg spise noe før id-bønnen?
Ja, det er islamsk tradisjon å spise noe søtt før bønnen. Det er faktisk sunna å ha et oddetall dadler. Det er imidlertid ikke obligatorisk. Hva er passende kledning for å be Eid namaz hjemme? Det er det samme som for bønner i en moské. Hvis du har klart å bestille nye klær, ville det vært ideelt. Hvis ikke, bruker du alltid rene klær som oppfyller de islamske kravene. Er Eid-bønn obligatorisk for kvinner? Å utføre Eid-bønner er ikke obligatorisk for kvinner, men det er en anbefalt sunna. Hvis du vil lære hvordan en kvinne kan be Eid-bønn hjemme, vær oppmerksom på at prosedyren for Eid-bønn for damer hjemme er den samme som angitt i denne videoen. Hvor mange takbir er det i Eid-bønn? Eid salah består av 2 rakah, der du må si 12 takbir totalt. For nå, som anbefalt av islamske lærde, kan folk be Eid al-Fitr-bønn hjemme. Når du har bedt bønnen, kan du starte Eid-feiringen din i samsvar med myndighetens retningslinjer. Med dette så takker jeg for meg inntil videre. Wa akhiru dawan alhamdulillahi rabbil alamin. All lovsanger og takk til Allah, universets herre. Amin, ya rabbul alamin. Takk for at du så på. Husk å abonnere, like og dele kanalen videre.